Ja, vi får avslutte der. Du ser at poengene fra forrige omgang står, så poengene blir vel nullstilt når man trykker på mellomromstasten, håper jeg. Det gjør det. Dette er mer sånn at du kan se det når du spiller mer I fullskjerm. Bare endre fargen på slangen også. Ser man bare så vidt snurten av eplet der borte under poengen. Og med det så sier jeg takk for meg. Og det var noen ting du fikk bruk for. Ja.